Jeg heter Ture Sørgaard. Jeg har vært på kurs med Svetlana, og det har vært et veldig bra kurs. Jeg har lært hvordan jeg skal bruke de ulike instrumentene, og legge grunnlag, og lage komposisjon. Og jeg er veldig hyggelig, kunnskapsrik og profesjonell lærer, og jeg anbefaler at alle som liker å male.